Hei og velkommen til Bibliokids. Nå skal jeg fortelle noen spørsmål her. Ok. Hvordan fikk du ideen til bokserien om Superbitchene? Ja, bra spørsmål. Det begynte vel med at jeg hadde lyst til å skrive en bok, da, den første boka, da, om en jente som ikke hadde det spesielt bra på skolen, som var litt sånn annerledes og litt utenfor å skille seg ut. Og det er ganske mange som tror at det er på en måte en bok som handler om meg, da, at det var sånn i barndommen også. Heldigvis så ble ikke jeg mobba, sånn som Anne Bea, da, som er hovedpersonen i Superbitchene. Jeg ble heldigvis ikke mobba som barn. Men jeg har jo brukt litt av mine egne følelser, og ja, det å være liksom sjalu og føle seg litt utenfor iblant, og alle har jo følt seg utenfor da. Og er det forelsket, og sånne, så hadde jeg lyst til å skrive litt om sånne følelser da. Superbitchene, hvorfor er de så slemme? Fordi det er bitcher. Nei, jeg måtte jo, for Anne Bea, hun blir jo skikkelig mobba, så disse jentene, da, for det er 3 jenter som blir kalt Superbitchene, jeg ville liksom at jeg skulle være skikkelig frekk og fæl i kjeften, og da er jeg jo skikkelig slemme, og jeg får jo av og til kommentarer da, fra unger. Først så trodde jeg kanskje det var liksom voksne som skulle reagere på at det er litt banning i bøkene da, men det er stort sett barn, og da er det litt sånn hvorfor er det så masse banning i bøkene, hvorfor banner Superbitchene så masse, og det prøver å forklare det, at grunnen til at de banner er at de bruker jo språket da, til å mobbe med. De sier jo sånn mange stygge banneord, så jeg fremstiller de jentene ganske fæle, men jeg ser også for meg da, at de driver masse med sånn blikking, og at det er veldig mye sånn at de gjør det i bevegelser også da. Det er ikke bare at de sier stygge ting, det er jo sånne ja, klassiske, sånn som både jenter og gutter kan være, at man går der og himler og blikker og ja, ganske kjipe jenter. Hvem i bøkene dine ligner du mest selv på fra når du var liten? Skal se, jeg er vel en blanding, tror jeg, av, selv om jeg ikke da ble mobba selv, så er nok ganske masse av meg i Anne Bea. Veldig mange, altså liksom litt av personligheten og humoren hennes og sånn, er meg. Og forelskelsen hennes i Magnus, det er jo min forelskelse i en gutt som jeg var forelsket i. Jeg har brukt akkurat det samme følelsene da. Sånn utseendemessig så ligner det kanskje litt mer på Nils da. Det er jo litt sånn, vi har jo litt samme sånn fregner og litt rødlig hår og sånn. Så jeg tror nok den jeg ligner mest på er en blanding av tante Mona og Anne Bea. Jeg er en kombo av de to da. Og da er jeg jo i slekt da, så det er liksom, det er basert mest på meg. Hvordan kom du på ideen om tante Mona? Nei, jeg ville jo at Anne Bea da, som har det veldig vanskelig på skolen, jeg ville at hun skulle ha liksom noen rundt henne da, rundt seg, som kunne passe litt på. For først så tenkte jeg jo at Anne Bea skulle være helt alene, hun skulle ikke ha en eneste venn. Så jeg begynte å skrive litt sånn da, at hun var fryktelig, fryktelig ensom, og så var det så vondt å skrive om det. Enda det er jo det som er realiteten for mange unger da, som blir mobbet. De har jo ingen venner. Men jeg merket at jeg måtte gi henne en slags venn, da, så hun kunne ha noen å prate med, sånn at personligheten hennes kom fram. Og da ga jeg jo også en tante som kunne liksom fungere litt på samme måte, at tante Mona kunne være den liksom litt morsomme typen, som alltid stilte opp. Pluss at det vil vise at sånn kan voksne også være da. Voksne er ikke bare sånne alvorlige, seriøse typer. Tante Mona er jo ganske barnslig innimellom, men hun ser alltid Anne Bea da. Hun er alltid sånn at hun støtter Anne Bea uansett da. Og det ville jeg at hun skulle ha. Hun skulle ha noen voksne og en venn som kunne hjelpe henne. Hva gjør du for å kunne skrive om verden slik en 13-åring ser den? Da tenker jeg tilbake på da jeg var 12 og 13 år. Jeg husker ganske masse fra den perioden. Det er kanskje den tida, sånn 7. klasse da, eller det var 6. klasse den gangen, det er nok det klassetrinnet husker mest fra. Mye mer enn fra ungdomsskolen faktisk. Så jeg var liksom i kontakt med følelsene mine fra den gangen da. Jeg husker hvordan jeg snakket, og jeg har også masse dagbøker fra den perioden som jeg har brukt. Og så har jeg hørt da på unger rundt meg, og jeg bor i nærheten av en kjempestor skole i Oslo, så jeg har jo faktisk spionert ganske mye på de 7.-klassingene der. Men det kom ganske naturlig, den 12-13-årige stemma da, så jeg er jo kanskje ganske barnslig selv da, muligens. Kommer Superbitchene til å bli snille? Nei, det kommer aldri til å bli ordentlig snille, men i løpet av bøkene så endrer jo på en måte situasjonen i den 7. klassen seg litt da. Superbitchene blir jo uvenner etter hvert, og da snur det jo litt opp
på liksom vennskapet deres. For da det plutselig Thea da, som den verste bitchen. Hun blir plutselig ganske alene, og hva skjer da liksom med klassa, og Anne Bea, hun får jo lyst til å ta hevn. Men den 4. boka da, som kommer nå i oktober, der det Shirin, som også en superbitch, som har en ganske stor rolle, og da vil nok leseren skjønne at Shirin, hun har ikke forandret seg så masse da. Hun ganske bitchete, men det en grunn til at hun det da. Hun faktisk ganske ensom. Og da tar hun det ut på den måten i stand. Tror du jenter slemmere med hverandre enn gutter? Nei, det mange som mener at jenter, altså sånn at gutter ofte mer sånn fysisk mobbete, liksom. At de slår litt og knuffer og sånn. Mens jenter mer at de kommer med kommentarer og sånn utfrysing. Og det nok litt i det, det vil jeg nok si. Jeg tror kanskje jenter har den metoden deres da, for å være kjip mot andre. Det ofte litt mer som ikke så lett å få øye på, litt sånn skjult mobbing. Men gutter kan jo også holde på sånn, altså, med sånn utfrysing og isolering av andre. Men så jenter har av og til fått litt sånn ufortjent dårlig rykte der, synes jeg. For det blir ofte kalt jentemobbing, sånn utfrysing. Men gutter gjør det også. Vil du bli forfatter når du var liten? Kanskje sånn innerst inne. Jeg skrev en bok i 5. klasse, det husker jeg. En veldig liten bok som var veldig kort, som handlet om en hest som heter Kira. Og jeg husker titelen på den boka, den heter Farvel, Kira. For den hesten, den døde. Det var veldig trist greier. Og jeg har alltid likt å skrive da. Jeg har alltid likt å skrive norsk stil, og jeg skrev dagbok og sånn, og jeg skrev sånne små historier hjemme. Men det var egentlig først da for 5 år siden da, at jeg på en måte tenkte at nei, nå skal jeg faktisk skrive en ordentlig bok da. Og da gikk det heldigvis bra. Tusen takk for at du så på Biblo Kids.